8 av 10 hunder har tannkjøttsykdom eller betennelse i tennenes festeapparat. Hunden klarer ikke alltid å si fra at den har vondt i tennene, så hele 9 av 10 hundeeiere tror faktisk at tennene til hunden sin er helt friske. Jeg skal nå gi deg noen eksempler på hvordan du kan undersøke og forebygge de mest vanlige tannsykdommene. Slimhinnene i munnen, de skal være lys rosa, så ved å trykke fingeren din på slimhinnene i et par sekunder og slippe taket, så skal fargen komme tilbake innen 2 sekunder. Som hos oss mennesker, så er det også viktig å pusse tennene til hunden daglig. Ved å pusse tennene daglig, så holdes tannkjøttet friskere lenger, og det reduserer også tannstein og plakk. Det er ikke alle hunder som samarbeider like godt med daglig tannpuss. Derfor finnes det heldigvis mange tyggeprodukter man kan gi, som er med på å forebygge tannstein og plakk. Det som er viktig når man velger et tyggeprodukt, er at det ikke skal inneholde skadelige bakterier som gjør at hunden blir syk. Og det må heller ikke være for hardt, slik at tennene knekker eller skades på en annen måte.